Go to Reinar. It's your birthday. Good luck, Chuck. Bra! Nei. Kjenner litt i magen. Gruer meg litt, Anne. Nei. Skal starte noen rød da? 96. Ja. Jeg har 200. Kanskje vi er det samme? Ja, det kan jeg godt tenke. Jævla fort. Hæ? Den fellestekken synes jeg gikk så jævla fort. Ja. Men så jævla fort. Da tar det jo 10 minutter. Ja. Føles som du har hørt hvertfall. Bra! Smil litt da, Tor Einar. Så går du opp til den første av de strekkene du møter der oppe, og gjør du helt om der, så får du håndsignet av meg med Kalle. Du klar? Kommander og gå i bra. Bella. Ja. Han bare på plass. Fy fader, kalt var det. Ja. Synd det. Kom igjen! Ja! Woo! Oi, sånn. Bra!
Bra! Bra, Tor Einar! Jeg hørte Gunnhild sin latter, hører du det? Hun er langt borte der, hører Gunnhild sin latter. Bra! Å, var det ny i hele tatt? Bra!